Hei alle sammen, og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg Guro, og i dag så det video nummer 3 i bloggserien vår om grillsesongen. I dag så skal vi ta opp for oss ting vi skal grille på grillen. Vi har 3 forskjellige forslag som vi skal gjøre. Vi har fylt kyllingfilet, hamburger, og så har vi et scampi og laksspyd. Det første vi skal lage fylt kyllingfilet. Her kan man fylle med det man vil selv, men det jeg har tenkt å bruke, det vi trenger kyllingfilet, mozzarellaost, soltørka tomater og basilikum, og så trenger du også noen sånne cocktailpinner. Det vi gjør da, at vi legger kyllingfileten på fjøla, og så begynner vi å skjære sånn at vi på en måte kan brette den utover. Sånn. Og så legger vi et par skiver med mozzarellaost, litt grann basilikum. Så jeg litt stolt hva jeg bruker til å ta soltørka tomatene med. Jeg har en sånn T-sil. Nei, hva heter det? Jeg vet ikke. Men i hvert fall, jeg bare bruker den som klype, og tar den nedi, og så lar jeg olja renne av seg litt. Ups. Og så slipper vi den oppå der. Så kan vi hende at vi må bruke fingrene litt også. Men det lov når man lager mat. Så legger vi det utover sånn. Så bretter vi over igjen. Og så fester vi det da med cocktailpinner. Ved å stikke det gjennom og holde delene sammen. Hvis du ikke vil bruke cocktailpinner, så kan du selvfølgelig surre litt bacon rundt, eller spekeskinke eller noe sånt nå. Så blir det like bra. Det neste vi skal lage, det pepperburger, som vi liker å kalle. Og det du trenger til det karbonadedeig. Oppi her har jeg en blanding av rosépepper, svart pepper og basilikum som jeg har knust. Så trenger du litt en halv finhakka løk, 1 egg og en litt stor bolle. Jeg har tatt karbonadedeigen oppi en bolle. Nå tilsetter jeg løken og egget. Og så kommer den morsomme delen. Vi skal kna det sammen. Morsomt eller ekkelt, du velger. Som et bindemiddel så bruker jeg bare litt mel. Ikke mye, prøv deg heller fram. For det siste du vil jo at burgerene dine skal smake mel. Jeg har delt karbonadedeien i 3 cirka like store biter. Nå bare tar vi og former dem til burgere. Så tar vi pepperblandingen vår, og så dupper vi burgeren ned sånn, sånn at vi får pepper rundt hele. Så klemmer jeg litt på midten her, sånn at det blir en liten grop der, bare for at den skal steke jevnere. Og så legger vi det på tallerkenen vår. Siste tingen vi skal lage et scampi og lakses grillspyd. Litt tomater og rødløk, eller annen grønnsaker, det velger du helt selv. Du trenger laks, og så scampi. Vi har kjøpt sånne fancy grillspyd på Jernia, som jeg nå skal tre grønnsakene og sånne ting på. Jeg begynner med en tomat, for jeg føler at tomat sånn fin sånn start og stoppe ting. Så tar vi en lakseskive, eller laksebit heter det. Så tar vi litt løk. Det her jo egentlig halve moroen med å lage grillspyd, jo det å trede på. Og man kan jo selvfølgelig ta hva man vil, eller hvor mye man vil av hver ting. Det kommer an på hva man liker selv. Og så stopper vi med en tomat også. Det var de 3 tingene vi skal ha på grillen i år. Kan hende vi kommer opp med flere i løpet av sommeren, hvem vet. Legg gjerne igjen et forslag hvis det noe dere har lyst til at vi skal prøve som dere veldig glad i på grillen. Tusen takk for at dere så på. Gi denne videoen her en tommel opp hvis dere liker grillsesong-bloggserien vår. Abonner hvis dere har lyst til å se flere videoer. Vi legger ut 2 videoer hver dag. En hovedvideo og en vlogg. Og så bare kos dere i sommer med masse grilling. Og så snakkes vi. Ha det!